47 millioner til vinneren. Tenk det! Dubai World Cup det gjeveste løpet i kalenderen, sa William Buke på forhånd. Han visste at han hadde sjansen til å vinne, men det måtte klaffe. 8 år gamle Prince Bishop gjorde sitt fjerde forsøk i løpet. Prinsen liker ikke sandsprut og innersporet bekymret, men med en norsk stjernejockey på ryggen lå han bak feltet i det høye tempo, før han steg frem godt på utsiden av konkurrentene. Så sa han takk og adjø til storfavoritten California Chrome. Bishop got away from California Chrome, then Hoko Teramai and Lee, but it's the Prince, Prince Bishop and William Buick. Prince Bishop is clear and Prince Bishop wins the 20th Dubai World Cup. Etter målgang sa han nettopp det. Jeg drømmer. Prince Bishop eid av kronprinsen av Dubai, Sheikh Hamdan bin Mohammed al-Maktoum. Dette bare begynnelsen, sa Buick. Vår mann ble feiret som en konge i Dubai. Nå reiser han tilbake til England. Målet rett og slett å være verdens beste jockey. 47 millioner. 10% til gutten fra Eiksmarka. 4,7 millioner på 2 minutter. Drømmeløpet et stort stykke norsk galopphistorie.